Hei. Og det blir første sykkeltur for i år. Jeg starter her med Øyer, det som på lokalt sier møteplassen eller idrettsplassen. Og skal sykle mot Tingberg, og har tenkt å sykle rundt med Veimuseum og mot Hunderfossen, der vinterparken er. I tillegg så tar jeg en liten tur rundt Hafjellbakken. Jeg har akkurat montert på nye vinterdekk, og skal teste dem ut i dag. Jeg sykler da med finske sykkeldekk som er med pigger. Dette er min aller første film der jeg også skal snakke litt underveis, og dette blir spennende. Så, nå skal jeg starte med sykkelturen. Bare få montert på kamera på sykkelen igjen, så er vi straks klar. Da starter vi da fra Øyer sentrum, og sykler da mot Tingberg i første omgang.
Sånn, da skal vi ta oss et lite stopp her før vi begynner å returnere tilbake og ser om vi kommer oss mot Veimuseum og Hunderfossen. Se hvordan veien er denne veien. Da var vi kommet hit til Tingberg nord. Og som dere ser, så er det jo nydelig vær i dag. Og det er helt perfekte sykkelforhold. Det var litt utfordrende å sykle på gangfeltet for gang- og sykkelbanen, fordi at den var så dårlig brøytet at man hele tiden søkte litt igjennom. Så derfor valgte jeg heller å ta veien, siden det var så lite trafikk. Som du ser her, så er det jo helt nydelig forhold. Både til sykkel og til skigåing. Da skal vi fortsette å sykle mot Hunderfossen og Veimuseet. Eller først Veimuseet og så Hunderfossen. Og så blir turen videre mot Hafjell alpinanlegg. Men først så skal vi sykle tilbake igjen til Tingberg, der kommunehuset ligger, og så skal vi sykle over brua og se hvordan veien er på andre siden av elva. Få bare montert på kameraet her igjen, så er vi nok klar til å fortsette. Da skal vi ta turen over brua og sykle på andre siden av elva mot Veimuseet og Hunderfossen.
tar heller veien i stedet for gang- og sykkelveien.
kommet til Veimuseet. Og de har restaurert en så fin bensinstasjon som er bakom oss. Og når vi syklet denne veien, så dere flere gamle gravemaskiner og hjullaster av gamle maskiner langs veien. Enda flere kan man se når man sykler eller går rundt hele parken. Og det beste av alt at hele Veimuseet og Norsk Kjøretøymuseum er gratis å komme inn på. Utrolig fint område de har laget til her. Og hvis dere vil se flere maskiner, så er det ute på YouTube på min kanal på tidligere filmer. Da skal vi ta og sykle videre nedover mot Norsk Kjøretøyhistorisk museum og Hunderfossen, der det er nå vinterpark. Vi kommer ikke inn der, for den er bare åpen på kveldstid. Men vi skal ta oss en runde rundt og så se litt inn, det vi kan se fra gjerdet. Så skal vi sykle over demninga, Hunderfossen dam, før at vi fortsetter mot Hafjell alpinanlegg. Akkurat denne uka så er vinterferien over for i dag er vinterferien over for deler av Norge og starter for resten av Norge. Samt så Oslo har nå vinterferie som slutter i dag, og nesten resten av Norge har vinterferie som starter fra denne helga. Så det er derfor det er ganske mye folk ute også, både går og vil også se det når vi kommer til Hafjell alpinanlegg. Da skal vi sykle videre. Bare få kameraet montert igjen, så er vi straks klar. På museet her er det flere gamle biler og kjøretøy som er utstilt. Se på sånne gamle politibilen vi ser her på utsida. Da skal vi sykle videre bortover her og se hva de har.
har vi Hunderfossen familiepark. Så skal vi prøve å komme oss nedover mot hotellet, men det var veldig dårlig brøyte. Vi får se om dette her går. Hotell Hunderfossen ligger her. Rett ved siden av Hunderfossen dam, så vi er veldig slappe siden der. Dette er et kjempefint område, både sommer og vinter. Her har man muligheten også til å leie hytte hos Hunderfossen hotell. Ja, da var vi kommet til Hunderfossen kraftverk.
Her produseres det egentlig veldig mye strøm. Og utnytte et fall, jeg mener det var på 47 meter, men det kan vi få sjekke opp på Google når jeg kommer tilbake igjen. Så skal vi ta og sjekke opplysningene og få lagt det inn som tekst på filmen. Vi skal ta videre ned og vise fossefallet. Og vise her borte hvor nydelig det er. Prøver ikke å tippe. Her var det kjempemye vann på veien. Heftig med så mye is i demningen. Jeg vet ikke hvor godt det høres, fordi at det var veldig mye støy her. Jeg kan dere se enda mer av isen og fossen. Som dere ser, så er det utrolig fine forhold, både til sykling og løping og rulleski og ski her i Hafjellområdet. Og hvis dere har muligheten, så anbefaler jeg dere å dra hit på ferietur. Dette er i hvert fall mitt paradis. Det er både til skigåing og til sykling. Da skal vi ta og sykle videre mot Hafjell Alpin Senter. Og som sagt, dette er min aller første film, YouTube-film, der jeg faktisk bidrar med å gi litt informasjon og snakke i filmen. Tidligere har vi bare hatt stille filmer med musikk på, men denne gangen så skal vi prøve noe nytt. Og hvis at du liker det du ser, så vil jeg anbefale at du trykker på abonnere, for det vil komme filmer fra stort sett hele Norge etter hvert. Og jeg regner med det at hvis planene går som de skal gjøre, så blir det både filmer fra Nord-Norge og mulig i Finland og Sverige også i løpet av sommeren. Så følg med. Da fortsetter vi syklinga til Hafjell Alpin Senter.
Da vi kommet til Hafjell alpinsenter. En fantastisk plass både sommer og vinter. Men jeg er mest glad i sykkelparken på sommeren. Kjempefint her. Til de som liker det. Både vinterferie, juleferie og påsken anbefales. Og ikke minst sommerferien. Sånn, da var turen over for denne gang. Og takk for at du ville se på filmen. Og det vil komme flere sykkelturer, mer informasjon og ja, jeg prøver å forbedre filmene mine for hver gang. Så takk for nå, og håper at du likte det du så, og at du setter deg til å abonnere på filmen, samt at du trykker på like også på filmen. Ha det bra!